Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så skal vi vise dere en liten innkjøpsvideo, kan vi kalle det, fra havaristen.no. Dette er ikke en video som vi blir sponset for å snakke om eller noe sånt nå. Men vi har hørt om Havaristen. Havaristen er en butikk som selger varer som andre butikker ikke vil selge eller ikke kan selge. Det kan være datovarer som nærmer seg utgangsdatoen, som da ikke vanlige butikker får lov til å ta inn. Det kan være varer som har frakta og blitt skadet eller noe sånt, sånn at ikke butikker vil ha det eller et eller annet sånt. Men i hvert fall, de selger det til en billig penge, kan man trygt si. De har også nettbutikk, vi kan linke den under her, og det var der jeg og Pia var. Det er ikke langt egentlig å kjøre til selve butikken, vi har bare ikke fått gjort det enda. Vi har veldig lyst til å besøke butikken også, så derfor så tenkte vi at vi skulle sjekke ut nettbutikken. Fordi at vi har hørt at det er ganske bra priser, og det var det jo. Ja. Jeg tror for hele den esken her så betalte vi 330 kroner, og da er 79 kroner av dem frakt. Så 260 kroner betalte vi for det vi faktisk kjøpte. Første vi kjøpte var den pakka, eller settet her, med kjøkkenredskaper. Den kostet 49 kroner, og du får 6 redskaper. Jeg tenker egentlig bare det at det her er en sånn grei ting for meg og Guro å doble litt nå, tilfelle Guro skal flytte sammen med kjæresten sin en vakker dag, som hun helt sikkert skal. Og da har jeg kjøkkenredskaper, pluss at hvor uvant er det ikke å ha hvite kjøkkenredskaper? Vi har bare svarte! Men jeg synes det her var utrolig kult. Det kommer med en sånn pastaskje, en stekspade, en stekegaffel, en sleiv, en hullete sleiv og en øse. Dette var veldig teknisk... Oh my god! Dette var veldig tekniske uttrykk for diverse kjøkkenredskaper, men... Ja da. Vi fikk også tak i en sånn Jordan vaskerulldispenser for 49 kroner, og det er utrolig billig. Og hvor mye får den i butikkene? Jeg tror det var 150 eller 180 eller noe sånt, ja. Så vidt, ja, 100 engangskruter er inkludert i esken, og mamma, vi kjøpte en sånn her til mamma når den først kom ut, og hadde vurdert det sterkt å kjøpe en til oss selv også, men så gjorde vi det ikke det, og når vi så at Havaristen hadde den, så var det sånn, i handlekurven, ja. De hadde også kornbrød, sånn 1-2-3 pose, som bare er life-saving, for å si det sånn. For oss som ikke får gjærbakster til å heve, så er det her veldig bra. Den koster 15 kroner, og det her er vel sånn som pleier å koste rundt 40-50 kroner i butikken. Så vi får, skal vi se om det står noe her, det er vel ett eller to brød, er det ikke noe? Jeg tror det er to. Ellers så står det ikke. Jeg lurer på om det bare er ett. Ok. Men datoen på det her er liksom februar 2017, så det er jo absolutt ikke noe som haster. Nei, det er sant. Jeg kjøpte meg en shampoo. Det her er Lucine shampoo, lemongrass. Den her har jeg sett på i butikken så mange ganger, men han koster sånn, jeg tror det er mellom 50 og 70 som jeg har sett at han ligger på utpris. På Havaristen så koster han 20 kroner. Så da tenkte jeg, selv om han da kanskje ikke er noe særlig, så har jeg i hvert fall prøvd den og har bare tapt 20 kroner i stedet for 70. Og det er ganske greit. Cake Pops pinner fant vi også. Det er faktisk overraskende dyrt i butikken. Jeg ble litt sjokkert egentlig, og litt sånn, da gidder jeg å ikke kjøpe det. Men vi fant det til 39 kroner på Havaristen, og da kan vi kjøpe det. Vi fikk 100 stykker, pluss at jeg liker at det er litt lengde på dem, så de er litt lange, for de vi har hatt før har liksom vært så korte, og det blir litt clean, for å være ærlig. Yes. Jeg kjøpte også 4 frysebokser til 15 kroner, og det er sånn utrolig kjekt for å fryse ned. Hvis du lager opp en middag, så kan du porsjonere det ut i sånne, eller hvis det er middagsrester jeg snakker om. De er veldig fine til pålegg også, siden de er litt sånn lave, så de tar ikke så stor plass til fryseren. Eller hvis du bare vil bruke dem til å ha, når du har åpnet opp en skinkepakke for eksempel i kjøleskapet, så flytt du over i en sånn her, så holder det seg lufttett og veldig bra. Så til 15 kroner for 4 stykker, altså det var jo nesten ingenting. Og de kan tas i oppvaskmaskinen, de kan tas i mikroen. Ja, veldig bra. Vi kjøpte også en Toro Fix ferdig ris.
Det her er en sånn som du kan ta i mikron, så er det ferdig ris på 2 minutter. Jeg har aldri prøvd det før, men det høres jo helt genialt ut, for det er en ting jeg ikke kan, så er det å koke ris. Jeg får det ikke til. Jeg står og klør meg i huet hver gang, fordi at vannet forsvinner så fort, og det setter seg fast i bånd, og det er, jeg får det ikke til. Så hvis jeg kan ta det i mikron, så er det jo kjempefint. Den her går ikke ut før i mai 2017, så jeg regner med at den her var en del av noe sånn skada transport eller et eller annet. Men... Altså, 8 kroner, det er jo 8 ikke... 8 kroner! Genius! Yes, yes! Så kjøpte jeg 2 poser av Street Racer 1000. Det er noe av det beste jeg vet. Det er sånne lakris- og jordbærdekk, skal det vel egentlig se ut som. De er så utrolig gode. De kostet 8 kroner per stykk. Og så tenkte jeg, ja, ja, lørdagsgodt. Vi kjøpte også 4 av disse julemarsipangrisene med trekk på, for at, altså med sjokoladetrekk, man må ha sjokoladetrekk, det er det som er best. De skal vi legge i julestrømpene på julaften, og siden denne videoen her ikke kommer ut før i januar, så kan vi jo vise dem, for at de har fått julestrømpa si når de ser denne videoen her, ja. Så da er det trygt. Ellers så kunne vi jo ikke ha røpet hva vi skulle legge i strømpa, for dem som skal ha strømpene ser jo på denne videoen her. Men hvor mye sa vi at den kostet? 10 kroner stykke. Ja, 10 kroner stykke. Hvor mye koster den egentlig? Jeg tror det er det rundt 20, 25 kanskje. Ja, og den går ut i april, så igjen, ikke noe farlig når det gjelder holdbarhet. Og du kan spise mat selv om det har gått ut på dato, liksom. Ja. Selvfølgelig hvis det er mygg på det, så ikke spis det, men... Altså, vi prøver å lære mamma det her, at mat... Altså, det blir ikke dårlig på dagen som det går ut på dato. Nei. Så butikker som det her er faktisk helt genialt. Yep. Det var det vi kjøpte på havaristen.no. Vi skal få kommet oss til å besøke butikken også, for det har vi veldig, veldig lyst til. Da vlogger vi jo, så da får dere se det i en vlogg. Tusen takk for at dere så på denne videoen her, og så ses vi. Ha det!